Hei sånn, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og dette er faktisk første gangen du ser meg facecam. I dag tenkte vi skal ha det litt artig. Vi skal spille Death Run på Hive-serveren. Og jeg er veldig spent, siden at dette kan bli spennende. Fordi at jeg har facecam på, det er faktisk første gangen jeg har testet ut facecam. Så det kan bli ganske artig. Men faktisk, jeg har faktisk en ganske bra nyhet til dere. Fra mandag her av, kommer det å komme facecam-video hver dag. Så lenge jeg i hvert fall klarer det. Eller har tid til det, rett og slett. Så yes, da er det cirka 5 sekunder igjen til vi starter. Og vi er klare som et egg. Klar som et egg. Veldig bra norsk. Vær sånn, ikke drømme. Oh, yes, vi klarer. Kom, spring. Oi, ja da. Ok, du klarer oss neste. Vi er på stage 2. 2, 2, yes, ok. Så kommer vi over her, vi kommer så over her. Kanskje vi blir først, kanskje vi blir først. Hvis vi ikke feiler, ok. Yes. Hopp over her. Vet du, jeg har faktisk aldri vært noe så flink som særlig i parkour egentlig. Det er bare en liten del. Kanskje litt rønn god. Og her, hater jeg. Den der hater jeg. Det der er den verste. Oi! Hva skjedde nå? Nå skal alle forklare det. Kom igjen. Over her, opp her. Og der, og så over her. Ja da, yes, vi klarer det. Kom igjen. Nei, nei, og så klarer jeg den, selvfølgelig gjør det der. Men det, jeg har ikke noe veldig mye å si, for at vi kom dit, ja. Og du bare gjør det der, du. Det går helt fint, bare gjør det der, du. Det går helt fint. Så får han der ta meg igjen. Wow, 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 wow. Hva skjedde der? Hva skjedde der? Ok. Nei. Åh! Oh, herregud! Ok, tror jeg vi kanskje tar en innspurten her. Den som fikk en lumpbygger. Der. Nå klarer vi nå. Yes! Yes! Første plass! Yes! Herlig! Tusen hjertelig takk for å se på videoen her. Du får legge igjen en tommel opp, du får kommentere, du får abonner. Og så snakkes vi faktisk i morgen med en ny facecam-video. Ha det bra!